Vet du om din bedrift har vært utsatt for et dataangrep? For det handler ikke lenger om når eller om dere har vært utsatt for et angrep. Sannsynligheten for at det allerede har skjedd er stor. Og hvor raskt oppdager du da dette datainnbruddet? Hvordan kartlegger du omfanget av angrepet? Og hva gjør du for å håndtere hendelsen? Mange synes det i dag er utfordrende å ha kontroll på alle IT-systemene sine, og det gjør det vanskelig å oppdage et dataangrep. Flere har heller ikke ressurser til å følge opp alle sikkerhetslogger, og flere vet heller ikke hvordan man skal håndtere en slik hendelse. Så hva om noen kunne ha gjort denne jobben for deg? Vi i Atea har derfor lansert Atea SOC Plus. En avansert tjeneste som vil overvåke dine IT-systemer for deg og agere på en hendelse, slik at du kan fokusere på andre ting. Gjennom SOC Plus vil vi samle inn data og logger fra blant annet servere, nettverk og brannmur, men også andre nødvendige og viktige deler av deres IT-system. Disse loggene og disse dataene vil vi korrelere med hverandre, men også med både ny og gammel trusselinformasjon, slik at vi raskt kan oppdage unormal aktivitet. Og våre egne dedikerte analytikere vil sitte og overvåke og evaluere disse truslene og disse alarmene, for så å sende dette videre til rett instans for håndtering. Og ved et angrep, så kontakter vi vårt Instant Response Team, som består av en rekke konsulenter med ekspertkompetanse på hendelseshåndtering. De vil da bistå i å begrense skade og gjenopprette til normal drift, og ikke minst tette sikkerhetshullene. Inkludert i tjenesten er også regelmessige møter med deres egen Customer Security Manager, som kjenner til deres bedrift og deres verdier. Vi vil da kunne oppdatere dere på dagens trusselbilde, og hele tiden ha en løpende dialog om hvordan videreutvikle deres IT-miljø. Vi vil også utfordre dere på forbedringer basert på de analysene vi gjør av deres hendelser, og på den måten bistå dere i å alltid ta forretningsmessige gode beslutninger. Dette er en tjeneste som gjør at du kan ta deg helg med god samvittighet, for bak tjenesten sitter det mennesker som sørger for å følge opp alle varsler, 24 timer i døgnet, 7 dager i uken og 365 dager i året. Du vil også ha prosesser og rutiner på plass, så både NSM og Gartner mener at skal være første prioritet for alle virksomheter. Med SOC Plus så vil du øke sannsynligheten for at du kan stoppe eller begrense et dataangrep. Og samtidig vil du også minske risikoen for å havne i krisesituasjoner, som ofte fører til store økonomiske tap, permitterte ansatte og negative overskrifter i mediene. Med SOC Plus får du ikke bare bedre synlighet i IT-miljøet deres, men du får også dedikerte mennesker med spisskompetanse til å løse enhver del av en hendelse. Du får også en sparringspartner når du skal navigere deg rundt i IT-sikkerhetsjungelen. Gjennom SOC Plus får du muligheten til å fokusere på dine kjerneoppgaver. Og vil du høre mer om denne tjenesten, ta kontakt med oss på sikkerhet@atea.no.